En av de nye gutta som skal nedover Gabriel Blegen. Hvordan, du har vært nedover før, men andre områder? Ja, faktisk så har jeg vært nedover der før. Jeg var i Gaza-stripen i 56. Ja. 57. Så du er vant til klima og har forberedt deg? Ja da, jeg har forberedt meg veldig godt. Og denne gangen så har jeg med en masse mye bedre lotions og sun lotions og en liten større tube vaselin blant annet som jeg har med, for solens skyld. For håret blir også ganske bleket i solen. Det vet jeg fra før. Men nå er det jo krig der nede. Ja, det er krig, men nå husker jeg det var ganske rolig nede på Sinai da jeg var der. Så det ble ikke så veldig mye slossing den gangen. Så jeg har planlagt å gå på en masse konserter, ja. Få meg litt kultur. Israelske statsorkester er jo fantastisk. Under sin leder Isaac Jabis. De skal jo spille kjempefiseslotten der nede. Er det de samme styrkene som forrige gang som er nedover nå? Tilhører du en bestemt internasjon? Stort sett så er det vel andre styrker. Men de er vel like glade gutter for det. Så vidt jeg kan forstå. Det er jo veldig mange ensomme også. Og en del franskmenn som jeg kjenner fra før, tror jeg. Er dette generelt trekk at det er stort sett enslige? Ja, det er enslige herrer, franske herrer. Dette kom jo ganske brått på deg denne gangen. Ja, du verden, det kom brått på. Jeg lå akkurat og dusjet meg. Stod akkurat og dusjet noe talkum da telefonen kimte. Og jeg løp til og sa at, ai, ai, sa jeg, jeg kommer med en gang. Og så rushet jeg ut da, kjøpte meg litt lotions og det man skal ha. Og jeg gikk ned til leiren for å få utlevert utstyret mitt. Det kjenner jeg fra før av utstyret mitt. Og jeg kjenner jo veldig mange av disse guttene fra før, og jeg tror jeg, for at vi var jo sammen i Sinai, og i Kongo har jeg vært. Men i Sinai, der var jeg altså jeg i velferdstroppen, som kombinerer velferds- og sanitetskorporal. Eller samferdskorporal, som vi kalte meg for. Og der lavet de revy i Sinai. Ja, den het «Jeg kan aldri si nei». Ganske artig titel. Hvilken tropp tilhører de der nede? Der nede spøkte vi med det. Vi kalte oss for første Sodoma-tropp. Vi lå like ved Gomorra, nemlig. Stenstøtten og saltet der. Koste oss. Og nå vil jeg si at jeg ser frem til å komme ned og møte de franske guttene som ligger og venter på oss i sanddynene der nede. Jeg kjenner jo mange fra før der. Michel Lecoas, for eksempel. Han er en støver, og det er mange koselige herrer der. Ensomme franske herrer. Men nå er det jo tross alt krig der nede. Hva vil du gjøre hvis du blir noe angrepet av noen av disse? Ja, krig og krig. Jeg tror ikke det blir noe krig der nede, egentlig. Jeg tror bare det blir rett og slett koset, gøy og morsomt.